Ja, nå sitter jeg i et lite stykke villmark, jeg. Ikke så veldig langt ifra Drammen, faktisk. En drøy halvtimes bilkjøring. Men i denne elva her så er det masse fin ørret. Og langs kanten, ja, i skogsområdene her, så finner du også mye hjortevilt. Elg og rådyr og hjort. Og så har vi noe som heter oter, som også viser seg her en sjelden gang. Og villmink er det ganske mye av. Dette her, det er virkelig en perle. I sommer så rusla jeg her på en av de varmeste dagene, og ja, det var ikke så mye spennende å se av vilt sånn sett, som det er på varme sommerdager, men deilig er det ute i alle fall. Og ja, du kan like gjerne bli med meg, du, og så kan vi friske opp noen gamle sommerminner herifra. For de som ikke har fiska ørret før, her er det eldorado. Oi, oi, oi. Sjekk den steindom og denne grunna. Bare vi labber videre. Fast fisk. Her kommer den, vet du. Særlig å klatre videre oppover her. Da må jeg hoppe ned herfra, det er ikke noe lurt. Så vi går hele vannveien ut. Der er det dypt, men det er fast grunn under føttene. Her blir det litt bedre igjen. Sånn. Da er vi over på det tørre. Blaut på beina da, men det er jo sånn. Og du da, Markus. Har du god pris? Det er ikke det. Ja, man får lyst til å dra på tur når man ser sånne gode turminner som dette. Jeg la ut denne lille filmsnutten på Facebook, og da var det en familie som så denne, og så ringte de meg og lurte på hvor de skulle reise for å få fisk. Og selvfølgelig, det er ikke lett å få fisk, men de dro nå av gårde og kom tilbake med mange fine ørreter. Flere enn jeg har fått på en gang, faktisk, så det er mange muligheter. Man trenger ikke ha all verdens utstyr heller, men husk på det at er du under 16, så trenger du faktisk ikke fiskekort,
Så det en fin grund til at du som mamma og pappa kan ta med dine små og lære dem å bli glad i naturen.